This morning has so clear a light as any to see the horizon and the far. Hei folkens, og velkommen tilbake til Reise-TV'en. Vi fortsatt i Nederland og nå på vei til provinsen Zeeland, som ligger helt sør-vest i landet. Vi skal besøke det vestligste punktet i Zeeland, som ligger like ved byen Vestkapellet. On my face, all that ever was is a wreck. Så langt har vi vært i Danmark og Tyskland på vår Vest-Europa-turné. I denne episoden avslutter vi besøket vårt i Nederland før vi fortsetter gjennom Belgia til Frankrike. Senere kjører vi langs Normandie-kysten og krysser deretter Frankrike gjennom de sentrale delene, før vi igjen kommer inn i Tyskland helt sør i landet. Der følger vi Rhinen et godt stykke nordover før vi etter hvert kommer til Rostock for å ta ferja tilbake til Sverige. Good day today and not tomorrow. Vi kjørte ytre lei fra Rotterdam til Vestkapellet. Det medførte passering av mange lange bruer og diker med flott utsikt mot Nordsjøen. Well, something's gotta give today. It's a good day to live. Det var flere sjarmerende landsbyer underveis, der vi ikke alltid var helt sikre på om vi hadde tullet oss inn i en gågate eller ikke. I Vestkapellet var det faktisk bygd en fyrlykt midt i sentrumet av den lille landsbyen. Vi dro imidlertid på den andre siden av Flåmvollen som bygd mot Nordsjøen her, for å se på den gamle fyrlykta. And not tomorrow. There's no time to borrow today. Well, something's gotta give today. It's a good day today and not tomorrow. There's no time to borrow today. Fyrtårnet Norderhøft ble bygd i 1874 og 16 meter høyt. Fyret var dessverre stengt når vi var der. Day today. It's a good day today. It's a good day to live. Det her Alpakka Zeeland, en alpakkafarm beliggende like utenfor landsbyen Neudorp. Her avler man opp alpakkaer hovedsakelig på grunn av ulla de produserer. En av de virkelig populære aktivitetene her å leie seg en alpakka for å gå tur med. Heldigvis så var de fullbooka når vi kom dit. Alpakkaen et vennlig og intelligent dyr som lett å ha med å gjøre. Men stirrer du den for lenge i øynene, så spytter den på deg, akkurat som lamaen. Den jo ikke så ulik lamaen av utseende heller. Begge dyrene jo kameldyr som stammer fra Sør-Amerika. Mange har sikkert hørt om alpakkagarn. På alpakkafarmen hadde de utallige produkter som var basert på ulla fra alpakkaen. Turen vår går videre sørøstover her i Zeeland. Nå skal vi kjøre til byen Sass van Gent, som ligger helt ved den belgiske grensa. Der skal vi forsøke å finne oss en bobilparkering for natta.
Da spørsmålet, hva heter byen vi I nå? Ja, det var et godt spørsmål. Vi har jo rotet litt rundt både I Belgia og Nederland I dag. Vi har faktisk nå vært I Belgia 2 ganger og Nederland 3 ganger, og vi tror vi Nederland nå. Ja. Ja. Byen heter altså da Sass van Gent. Det ikke så stor by, men vi var heldige å komme like ved kanalen her. Sett og ser på en Lidl-butikk retning så, eller det har 5 restauranter bortover der. Vi nå på planlagt turen videre. Da bruker vi jo, jeg skulle ikke si internett igjen, men du Angun er jo ivrig på å bruke TripAdvisor. Ja, TripAdvisor et must. Det et must, ja, for å finne tak I fine plasser. Og så bruker vi også da Park4Night for å finne overnattinga. Ja. Det også konsekvent. Vi tok en runde rundt I denne byen som har I underkant av 4000 innbyggere. Byen ble grunnlagt I 1547, og her finner man en skanse som ble bygd på slutten av 1500-tallet. Gent-Ternøysen-kanalen passerer også Sass van Gent og bobilplassen som vi overnattet på. Her går skipstrafikken til den belgiske byen Gent. Byen ligger jo midt I Belgia, så vi ble litt overrasket når vi oppdaget at landets 3. største havn faktisk ligger inne I her byen. Men det forklarte jo den heftige skipstrafikken som var på kanalen mens vi var der. You think it is love, so I try to hold on. Da vi på vei til Brygge. Vi har kommet inn I Belgia nemlig. Det her jo det 6. landet vi besøker på denne høstturen. Vi har cirka en times kjøring dit fra Sass van Gent, som vi lå på I natt. Der det en boligplass, og der skal vi prøve å se om vi får oss plass. Den veldig travel ifølge Park4Night. Vi får håpe det beste. Ja, vi får håpe det. Sola skiner akkurat nå, men det meldt litt dårligere vær utover dagen. Men det hindrer ikke oss å dra på byvandring I Brygge. Neida. I'm over you. I'm over you. I'm telling my friends that I'm doing alright. Hear me again, one more sleepless night. It all fell apart, he'd been playing me all this time. Why is it so hard to see? I keep hearing your steps in the hallway. Hei folkens, og velkommen til Brygge I Belgia. Jeg står nå på Markedsplassen, rett foran klokketårnet, som kanskje det mest berømte landemerket her I Brygge. Her spilles det all slags musikk som dere hører bak meg nå, for klokketårnet her har nemlig 48 klokker å spille på, bokstavlig talt. Brygge hovedstad I provinsen Vestflandern og har ca. 120 000 innbyggere.
Mye av byens omfattende arkitektur meget godt bevart. Brygges historiske sentrum fredet og har stått på UNESCOs verdensarvliste siden år 2000. Her finner man utallige historiske og arkitektoniske praktverk fra middelalderen. Bak meg her så ser dere Vår Frues kirke. Og det kirketårnet her faktisk et av Europas høyeste, som bygd i teglstein. Det jo 3 ting som gjelder når man besøker Belgia. Det sjokolade, så det vafler, og så det belgisk øl. Og vi har tenkt å tatt for oss av alle de her 3 godsakerne. Og for å være helt ærlig, vi har gått rundt litt i byen nå. Dette en av de flotteste byene vi har vært i. Her anbefales det virkelig å ta en tur hvis dere ute og reiser i Belgia. Out there alone on the highway. She had a broken wing, she's trying to hide. Hei igjen, da det en ny dag. Vi på vei inn i Frankrike. Vi skal nå kjøre til Dunkerque. Og det ligger jo bare 3-4 kilometer over grensen fra Belgia og inn i Frankrike. Vi har nettopp nå fått satt på bilen nye dekaler. Franskmenn krever jo at det har en sånn dødvinkelplakat både fram og bak på bilen for å kunne kjøre på landeveien i Frankrike. Det ikke noe krav til å ha den for å kjøre på motorveien, men med en gang du svinger så det krav til å ha det. Så vi stoppet nå på en bensinstasjon like ved grensen her og fikk kjøpt oss de her dekalene Anglais Mort, som det står på dem. Dødvinkel rett og slett, og fikk klistret på dem på biler. Da har jeg kjøpt meg litt gjennomsiktig teip fra Biltema, som jeg skal bruke til å feste på bilen, men jeg stoler ikke på det limet som bak på herrene her. Biler ble ikke noe vakrere, for å si på den måten. For å si rett ut, den franske byråkraten som har kommet på den ideen der om at de skal ha plakat på alle biler, han sikker på storflire hver dag han kommer på jobb, altså. Franske byråkrati har utrolig stor makt, har jeg lest. There are songs for a mockingbird. Take them all, leave them, I know that she heard. Songs for a mockingbird. Looking at me, she sang every word. Like ved bobilparkeringen finner vi Dunkerque 1940-museum. Temaet her Operasjon Dynamo, som var evakueringen av nesten 340 000 allierte soldater under den andre verdenskrig. Soldatene kom seg ombord i militære og sivile båter på strendene og i havna i Dunkerque og ble evakuert til England. Operasjonen foregikk mellom 26. mai og 4. juni i 1940 etter at tyske styrker hadde omringet de allierte. Oh, my whole world is tainted by the colors of your
your touch. So make a change for us. Make a change for us. Vi ruslet en tur langs strandpromenaden i Dunkirk, og kunne da se at det her var en by med moderne arkitektur. Dog det bare å ta turen til det indre bydelen for å finne smale gater og noen historiske bygninger. Mye av byen ble jo ødelagt under andre verdenskrig. I've been traveling alone, but now there's you. I neste episode drar vi til kysten av Normandie. Så heng med, så får du se hva som skjer.